brekke foten. Oi. Derfor arrangeres det en sledekonkurranse, hvor de som skal delta er den sorte pingvin og Mr. Kaboom. Mr. Kaboom? Jeg vet at dette her er litt ut forbi det vi har planlagt, men jeg er nødt til å delta på sledekonkurransen. Men hvorfor er det alltid du som må redde jul og da? Det er disse andre ting som er viktigere enn vårt forhold, og det må du bare forstå for dette. Ja. Du må delta i sledekonkurransen for meg. Ja. Klar! Ja. Ferdig! Smakken din er åpen. Oi. Gå! Hei, ungene! Endelig skal jeg få lov til å føre en perfekt jula innendørs! Nei! Svartesen er inne i pakkebelven. Han kommer til å avlyse jula! Ah! Alle skal reise seg opp! Nå! Hva sier dere hva da for? Vi sier ikke hva da for, vi sier hva da for. Bare si oss, hva skal vi gjøre da? Altså, hvis det var opp til meg. Det er bare en inngang som er stor nok. Hvor da? Den! Har du kjøpt TV? Ja, 482 tommer. Hvorfor gikk dere ikke heller bare inn lemmen? Alle hester med respekt for seg selv har en stor lemm.